Lina. I forbindelse med flyet så er det en fallskjerm. Den løser ut når kroken... Jeg har ikke sett på den. Og Lina går av kroken. Så er det Rikard og Brunner som står. Der går han opp. Når du ser når han kommer opp nå, så... prøver han å få ut det meste av energien i stikket. På toppen så senker han nesten litt, og så stiger han enda litt mer. Thank you.
Det er ikke sånn.